Erna Solberg har villedet velgerne, sier Rødt. Nei, hun har villedet av sin ektemann, svarer Høyre-ledelsen. Men også fra egne rekker kommer kravet til partilederen om å legge alle kortene på bordet. Sindre har altså handlet langt mer enn han underveis har fortalt både meg og statsministerens kontor. Og det er alvorlig fordi det innebærer at jeg egentlig har vært inhabil i enkelte saker som jeg har behandlet da jeg var statsminister. Tillitsbrudd er alltid vanskelig, og ekstra vanskelig selvfølgelig i en familie og i et ekteskap. Og det gjør vondt for meg å være så hard mot Sindre som jeg er i dag. Det var Høyre-leder Erna Solberg på pressekonferansen som hun holdt på fredag. Velkommen til Politisk kvarter, nestleder i Høyre Henrik Asheim. Takk for det. Handler denne saken virkelig kun om et tillitsbrudd fra Erna Solbergs ektefelle? Ja, altså det er jo en alvorlig sak, for det handler jo også om at den ektefellen da har handlet aksjer i en situasjon som kunne sette statsministeren til å være inhabil, og har jo avdekket også at det er enkelte eksempler hvor hun har blitt det fordi hun ikke har visst om det. Men bakgrunnen for at dette skjer, og årsaken til at dette problemet har dukket opp, det er jo at Sindre Finnes har vært uærlig overfor statsministeren og partilederen og sin kone om at han handler aksjer, for det skulle han ikke gjøre. Men i snart 10 år så har Erna Solberg og Sindre Finnes blitt spurt av pressen om aksjeinvesteringene hans, og gjentatte ganger så har hun sagt at denne aktiviteten ikke har gjort henne inhabil som statsminister, men det er jo ikke sant. Nei, fordi hun ikke visste om den handelen som foregikk. Det er viktig å minne om at det har aldri vært forbudt å eie og handle i aksjer. Det som har vært veldig viktig, og som var prosessen også da Erna Solberg ble statsminister, er at Sindre Finnes ble tatt inn på SMK og gitt en samtale om hvordan dette fungerte. Det var en enighet om at man skulle si fra dersom man kjøpte seg opp eller solgte seg ned i ulike selskaper. Jeg tror vi må minne om at vi også har sittet og sett på DN-teltet fra Arendalsuka, hvor Sindre Finnes sier at kjipe må være gift med statsministeren, at ikke han kan kjøpe og selge aksjer sånn som man pleier å gjøre. Så det har jo vært en helt tydelig avklaring og systemet på plass for å sjekke at dette ikke skjer. Men så skjer det allikevel, og det skjer på en måte som også bevisst dekker over at disse handlene foregår. Og det er det som er kjernen i at vi nå har fått avdekket at dette var på et helt annet omfang enn det vi visste. Det er jo politikerne selv som har ansvaret for å klargjøre egen habilitet. Har Erna Solberg gjort nok for å undersøke omfanget av aksjeinvesteringene hans? Altså jeg tror, nå er ikke jeg Erna Solbergs pressetalsperson, altså, men jeg tror hvis du hadde spurt Erna Solberg om det nå, så tror jeg hun hadde svart nei på det, rett og slett, fordi du blir jo frustrert av dette. Men hvis vi tar et lite skritt tilbake og tenker, altså, de har hatt disse praksisene på plass, de har vært enige om hvordan det skal gjøres, gang på gang, så har det blitt påstått at ikke det handles, og så videre. Og så viser det seg at ektefellen din snakker helt usant. Og det er klart at, altså jeg er helt enig, vi politikere er de som har ansvaret for å sjekke den type ting, men på et eller annet tidspunkt så må vi også på en måte kunne stole på de menneskene rundt oss. Og her har det vært slik at det har vært helt bevisst og planlagt dekket over, og da er det litt vanskelig i hvert fall å si at Erna Solberg burde nærmest liksom brytt seg inn i PC-en til mannen sin. Altså på et eller annet tidspunkt så må også vi som er politikere kunne stole på de vi har rundt oss, og så får man heller oppdage at det ikke var riktig de gangene det skjer. Bare noen timer da etter pressekonferansen som Erna Solberg holdt, så uttrykte sentralstyret i Høyre full tillit til henne. Hvordan forklarer du velgerne at selv ikke denne saken er alvorlig nok til å rokke ved tilliten som hun har? Altså for det første så skyldtes jo det at sentralstyret den fredagen så det som for så vidt ikke har endret seg denne uken her. Selv om det er massevis av saker, nye handler som settes opp mot ulike situasjoner og sånn, så avdekker ikke, eller endrer ikke hovedessensen, som er at Erna Solberg visste ikke det. Og på et eller annet nivå... Altså ingenting som har skjedd de siste dagene som har endret det bildet. Hennes tillit til Høyre er fortsatt urokkelig, som du sa i går. Ja, i hvert fall så er mitt helt klare inntrykk det, rett og slett fordi, selv om det jo nå er et massivt medietrykk, det er massevis av saker, man kan også stille spørsmål ved en del handler, når skjedde det, hva visste han, og så videre. Alt dette forstår vi, og vi tar ikke lett på det. Men kjernen er at Erna Solberg visste ikke om det fordi hun helt bevisst har blitt ført bak lyset. Og det gjør at tilliten til henne som partileder ikke rokkes ved på den måten som... Ja. Men når dere går ut med denne tilliten såpass tidlig, kan dere da ha lagt et lokk på diskusjonen i partiet?
Nei, det håper jeg virkelig ikke. Og det er sånn at vi hadde jo et planlagt sentralstyremøte den fredagen. Det var planlagt i lang tid i forveien, for vi skulle evaluere og for å være ærlig, feire valget. Og så ble møtet litt grann annerledes på grunn av det som da hadde skjedd. Men når vi da først hadde sentralstyret samlet, så laget vi en prosess hvor Erna orienterte sentralstyret, hvor hun for så vidt sa det samme som på pressekonferansen. Så gikk Erna ut av rommet. Det gjorde også alle som jobbet i partiet. Så hadde vi en helt åpen runde med bare de valgte medlemmene av sentralstyret. Og da var det uttrykt at dette er en alvorlig sak, men at vi også har tillit til henne som partileder fortsatt. Og så er dette en sak som kommer til å rulle og gå. Det er vi klar over. Men tilliten til henne utifra hva vi vet nå, den er ikke endret. Du sa til NRK i går at Erna Solberg vil være Høyres statsministerkandidat i 2025, sånn som det ser ut nå. Men Økokrim vurderer jo å åpne etterforskning mot henne og ektemannen. Dersom det skjer, må hun trekke seg. Det er rett og slett litt vanskelig å svare på. Hvorfor det? Rett og slett fordi nå skal Økokrim bruke flere uker på å vurdere denne saken. Jeg mener jo også at det er et eksempel på hvor kompleks saken faktisk er, og hvor mye informasjon vi også har vært nødt til å etter hvert avdekke. Men det er klart at hvis Økokrim åpner en etterforskning, så tror jeg det er et spørsmål som selvfølgelig Høyre, men ikke minst Erna også må ta da. Men det er litt krevende å sitte flere uker før de skal konkludere og kommentere utifra sånne eventuelle utfall som kan skje. Så det er ikke noe automatikk i at hun bør trekke seg dersom Økokrim konkluderer med at her bør de innlede etterforskning? Nei, altså det er ingen automatikk i det, men det er helt klart som at det vil i så fall endre situasjonen, og så får vi se hvordan det utvikler seg. Vi har også med oss Rødt-leder Marie Sneve Martinussen, som kommer rett fra Østfoldbanen nå. Du var ute i går og sa at Erna Solberg har villedet den norske befolkningen. Hvordan begrunner du det? Så jeg mener jo dessverre det. Det er en alvorlig ting å si, men det er også en alvorlig sak. Og de siste dagene så mener jeg at det media har vist er at Erna Solberg har fastholdt i en forklaring om at både hun og statsministerens kontor har hatt nok informasjon til å vurdere om hun er habil eller inhabil. For det er det som er det alvorlige i saken hvis man er nettopp det. Hun har sagt at den informasjonen har vi hatt, og vi har hatt tilgang på den informasjonen, vi har gjort de vurderingene. Men allerede onsdagen før valget så ble hun gjort oppmerksom fra E24 om et omfang av aksjehandler som hun ikke var kjent med, for det står selskapet på den lista som ikke var en del av dette årlige rapporteringen. Så jeg mener at man ikke kan stå og si det etter at man visste om den saken på onsdag, og det er også veldig spesielt å vente fra onsdag til fredag med å be sin ektemann om å lage denne lista. Jeg mener jeg også har fått veldig gode ekspertuttalelser på at det bør ikke ta så lang tid å lage en lista. Så ser vi jo nå at omfanget er enormt, men jeg mener at bare et omfang i hermetegn da, på 22 handler som E24 avslørte onsdagen, burde vært nok til å endre forklaringen. Dette er to poeng du tar opp som vi skal forfølge. Det første først. Hvorfor vente til fredag med å lage denne oversikten når dere allerede onsdagen den uka fikk vite gjennom E24 at omfanget var langt større enn tidligere antatt? Ja, sent onsdag, eller klokken 9 tror jeg på kvelden, 8-9 på kvelden, så publiserte E24 den saken. Da var det partilederdebatt, det tror jeg Marie husker. Og så var det valgkamp, så neste morgen så gikk man da inn og så på disse sakene. Det førte jo til at Erna Solberg også kommenterte et intervju med deg på Dagsrevyen på fredagen. Men det var fredag ettermiddag, da hadde hele torsdagen gått. Jo, men det er riktig, fordi man får da den saken opp, og så må man jo rekke å se på alt dette, ikke sant? Hva er dette for noe? Og det man da også kunne se var at dette var 22 handler og selskaper som Erna Solberg ikke var inhabil overfor. Men klart, når man da svarte man jo ut den saken, ikke sant? Det som skjedde på fredag, det var at man fikk en veldig dårlig følelse av at det kan være mer enn det vi nå tror. Ja, hva endret seg fra torsdag til fredag da? Husk på at da også forholdt man seg jo til en person som ikke sa hele sannheten. Så det som da var svaret, det var jo da akkurat i denne fasen, denne perioden, så kjøpte jeg og solgte jeg litt, men det var bare det. Det er først på fredag at man da skjønner at dette kan være løgn. Og det er da man også ber om å få en total oversikt. Jeg bare minner om at på den Dagsrevyen-saken så sa Erna Solberg at dette var et omfang hun ikke var kjent med, og at hun ville komme til å be Sindre Finnes om å lage en sånn liste. Dette var toppsaken på Dagsrevyen fredag før valget. Og Erna Solberg sa helt ærlig, dette er noe annet enn det jeg har visst om. Det var også en kommentar fra Tone Sofie Aglen etterpå som sa at dette er veldig alvorlig for Høyre inn i slutspurten av valgkampen, at disse aksjesakene kommer opp. Så det er ikke sikkert at Høyre har forsøkt å dekke over det. Men hva sier du til denne forklaringen? Erna Solberg sier på en veldig blid måte at nå skal Sindre få jobbe med en lista, så får det ta den tiden det tar. Altså, det er det som poenget. Hun har et ansvar. Jeg skjønner at skylda den ligger helt sikkert på hennes ektemann. Men hun har et ansvar, og jeg mener at hun i de dagene som går fra onsdag. Hun har en kalender, hun vet at det er valg på mandag. Dette sår dessverre veldig alvorlig tvil i vårt
demokrati, om hva hensikten med Høyres håndtering av denne saken er. Og derfor så er det veldig viktig at vi får alle kort på bordet, men også at vi får svar på hvordan korrespondansen som egentlig har vært mellom SMK og henholdsvis Sindre Finnes og Erna Solberg. Der har jo statsministerens kontor ikke ville levert ut dokumenter til VG som har bedt om innsyn. Vi i Rødt sier nå at de dokumentene må ut. Det kan Høyre og Erna Solberg selv gi tillatelse til. Det har Støre-regjeringen gjort når det har vært tilsvarende dokumenter. Fordi her, vi kan ikke ha den mistanken da, som hviler over Norges største parti, og også et valg som har vært gjennomført. Vi kan høre akkurat hvordan Erna Solberg uttrykte seg da hun fikk spørsmål fra NRK denne fredagen, som også da var rett en uke, altså noen timer før den siste partilederdebatten i Stavanger. Vi kan høre hva hun sa. Jeg har bedt Sindre lage en liste over aksjehandlene. Det tar selvfølgelig litt tid. Det er mye som skal gå tilbake igjen når det er over 10 år siden noe av det til jeg startet som statsminister. Men det skal jeg bruke tid på å finne frem til. Har det kommet informasjon som tyder på at du burde ha meldt deg inhabil ved noen anledninger? Det er ikke sånn, med det, så langt vi vet. Nå får vi gå gjennom listen til Sindre når den er ferdig. Men jeg mener at vi har vært klart på at vi skulle få vite hvilke områder og hvilke saker, og at det har vært gjort vurderinger. Det er veldig få av disse selskapene som der er noe direkte kontakt i forhold til myndighetene, men det er noen. Nå blir det mange datoer her, men dette sa hun omtrent mellom klokka 3 og klokka 4 fredagen, før hun holdt pressekonferansen uka etter. På den pressekonferansen en uke etterpå så sa hun at hun begynte å ane uro i løpet av denne fredagen hvor dette intervjuet ble gjort. Hvis hun ante uro, hadde hun jo hatt mulighet til å uttrykke den bekymringen og si at hun ikke lenger var trygg på at hun var habil i alle saker, og da noen dager før valget. Ja, men jeg føler jo at egentlig er det hun gir uttrykk for. Det er derfor hun sier at nå vil hun be mannen sin om å lage en liste over alt. Fordi det som jo skjedde var at onsdag kom denne saken. Torsdag så kommer det tilleggsspørsmål fra E24 på kvelden. Og de følger opp at det tydeligvis er mer enn det Sindre Finnes også da har sagt. Og det er da Erna Solberg skjønner at vi må få en liste over alt. Men husk på at også den dagen, også da, så antar man jo ikke at det er 3600 aksjehandler. Ikke sant? Man antar at det sikkert er noe mer. Og så, og da sier man du må lage den listen, og hvorfor da skjønner vi jo etter hvert da, at her er det jo permer og ting som skal hentes tilbake 10 år i tid, bare det du skal hente 10 år tilbake i tid, tyder jo på at her er det noe helt annet. Men til det poenget, og det er jo det som Rødt-lederen også tok opp i stad, for Erna Solberg sier at det har vært umulig å få ut denne oversikten over aksjehandlene på kort varsel, og er det din påstand også, Asen? Ja, altså jeg må bare si at det er jo også det Sindre Finnes beskriver. Ikke sant? Han får den beskjeden. Ja, men altså, meglere og andre som kjenner dette systemet bedre enn programlederen, sier til oss at det kan sammenlignes med innblikket som du får over transaksjonen i nettbanken. Altså at dette er en smal sak å hente ut informasjon fra disse VPS-kontoene, selv når man trekker noen år tilbake igjen. Og så kan man jo også spørre om man ikke fikk hele oversikten, da, så kunne man jo ha lagt fram deler av oversikten, eller i hvert fall flere enn disse 20 som det har vært snakk om. Hvorfor gjorde man ikke det? Dette er jo, altså da vi fikk alt sammen da, onsdagen, etter valget, så vi det var permer, det var ting som var hentet ut, alt sånne ting som det. Det kan godt hende at dette kunne vært gjort raskere. Men det er ikke, det er jo av stor betydning for velgerne å få vite enig. Dette før valget. Helt enig. Så det kunne vært gjort raskere, er det du sier? Det vet jeg ikke. Men dette er Sindre Finnes sin forklaring, som sier at det tar såpass lang tid, fordi det er 10 år tilbake, det er ulike kontor, det er permer som må hentes, alt disse tingene her. Hva sier du til dette? Men vi har ikke. Det må jo være grenser for naivitet, og det er det det handler om. Det er ingen som kan forsikre seg mot en ektefelle eller for så vidt en venn som ikke forteller deg sannheten. Men som statsminister i Norge, og for så vidt stortingsrepresentant, har du et veldig, veldig tydelig ansvar om å gjøre deg kjent med de tingene. Det ble avklart også nå i Anniken Huitfeldt-saken. Ingen unnskyldning at hun har visst. Hun har ansvar om å finne ut av det. Og helt tilbake fra 2014 så har norske medier spurt, avslørt, det har kommet et drypp som jeg mener at det gjør det veldig vanskelig å forstå, at Erna Solberg ikke har forstått at her må hun stille noen kontrollspørsmål til sin ektemann. Og det er jo heller ikke sånn at de har den fulle oversikten. Han sitter jo nå og jobber med denne Sveits-oversikten. Og det mener jeg viser jo at nei, du visste ikke at 3000, men når det var 22 da, så burde du stoppe på at det var alvorlig nok til at man både sa til velgerne åpent og ærlig hvor dårlig følelse man hadde for det, men også at man ba om litt fortgang da, og kanskje ikke godtok at han sa at det her tar tid. Vi skal gå inn for landing nå. Senere i dag så vil Høyre legge fram en egen tidslinje, men det sentrale spørsmålet er, Asheim, valgets tapere mener det kan ha påvirket resultatet i mange kommuner at saken først ble kjent etter valget. Har dere stjålet valget? Nei.
Og det er dette, altså jeg forstår alle debattene og spørsmålene som kommer nå, men det er veldig viktig å slå fast. Vi har ikke visst om dette og holdt det hemmelig eller noe sånt som det. Dette var et like stort sjokk for oss, og det er veldig viktig at folk ikke tror at det er tilfelle, for det har vi virkelig ikke gjort. Tusen takk til Henrik Asheim og Marie Sneve Martinussen. Dette var Politisk kvarter.